viktigste momentene og punktene for presentasjonen vår i dag handler egentlig om å si noe om hvordan har dynamikken i arkitektur, hvordan påvirker den utifra ulike forretningsmodeller, også hvordan vi tenker sourcing. En ting å tenke sourcing i kontekst av hvordan vi sourcer applikasjoner, løsninger, bransjemodeller. Det andre biten av det at det ikke nødvendigvis en til en i forhold til hvordan vi sourcer operasjon. Dette med verdikjeder, dette å se på kunden, dette å tenke. Vi tar det ut ifra et tjenesteperspektiv. Designperspektiv, der vi går inn og ser hvordan skaper vi de gode kundereisene. Hvordan bruker vi annen type kompetanse enn det kanskje vi har gjort før i forhold til hele brukeropplevelsen. Med hvordan bruker vi dataen, innsikten og analysen for å nettopp kunne være sikre på at vi prøver, tester, feiler, prøver på nytt. Altså, og det skaper altså. Jeg synes jo keynoten tidligere i dag sa det også ganske klart. Altså, vi setter sammen helt andre tverrfaglige team. Dette vil påvirke hvordan hele Norsk Tipping vil jobbe fra å være kanskje sånn opplevd og er. En organisasjon med noen siloer innenfor marketing, en silo innenfor utvikling, en silo innenfor IT-drift, og så videre. Til å bli et selskap som du vil få tverrgående team som jobber på tvers av alle masse av disse funksjonene. Og det klart og da handler det veldig mye om både endringsledelse, men også evnen til folk å jobbe og tenke på en helt annen måte. Og jeg tenker at det er første gangen jeg på integrasjonsdagen selv. Jeg har tenkt det skulle vært der i mange år. Jeg er jo teknolog og har jobbet mye med integrasjon i mange år. Men programmet i år, den adresserer egentlig omstillingsdimensjonen, der det både får med noe av teknologidimensjonen, men også ledelsesdimensjonen, som jeg tenker jeg tror, har du ikke med deg det perspektivet, så vil du ikke lykkes. For det ikke IT som kommer til å drive denne transformasjonen. Det en kombinasjon av mange fagfelt som sammen drar i en retning. De trendene som vi ser, da, som kanskje den sentrale, altså vår rolle, Norsk Tipping, som en regulator i et marked som har... Vi er til stede for å regulere et marked som har mange sider av seg. En av de viktigste tingene vi har et tredelt samfunnsansvar, som handler om ansvarlighet i forhold til det å være med å unngå uønsket spilladferd. Det skal gjøres med attraktivitet, sånn at det faktisk attraktivt å bruke det vi kan tilby kontra de uregulerte aktørene, som eksempel. Samtidig så skal det skape god overskudd og gode formål. Det vi ser nå, som kanskje den viktigste biten i dette fremover, handler jo om at det at vi har en kunde, hvordan vi samler dataene, hvordan vi setter sammen dataene og tilbyr tjenester på tvers av alle områder på en annen måte enn det vi har kanskje greit til nå, det kanskje de viktigste trendene vi ser, og det kommer til å ta både mye av kapasiteten vår, men også være kanskje det som kan differensiere oss fra andre fremover, sånn at vi fortsatt vil kunne levere enda bedre på samfunnsoppdraget ved neste debatt rundt om det fortsatt bør være et monopol innenfor det vi nå med å bidra og regulere på.